Det siste året så har Teknisk museum overtatt NRKs teknisk-historiske samling av gjenstander. De har befunnet seg i et lager på Alnabru. Vi har anslått at det kanskje dreier seg om ca. 9000 gjenstander. Av de så har vi plukket ut ca. 1300 gjenstander til slutt, som vi da tar inn i samlingen til Teknisk museum. For Teknisk museum så har dette her vært et fantastisk prosjekt og en fantastisk mulighet til å få en hel rekke unike gjenstander inn i vår samling, som vi veldig gjerne ville ha. Det dreier seg om alt fra mikrofoner til store kontrollbord, båndspillere, alt mulig av studioutstyr. Disse gjenstandene dokumenterer jo den medietekniske utviklingen i Norge i snart 100 år, på en helt fantastisk måte. NRK har jo ikke bare vært en bruker av tekniske utstyr, men har jo også vært med på å utvikle mye av dette utstyret selv. Og NRKs rolle som kulturinstitusjon i Norge gjør jo at dette her blir en veldig viktig del av kulturhistorien. I dette lageret på Alnabru så har vi da det siste året etablert en arbeidslinje, hvor vi har i samarbeid med NRK-ansatte og tidligere NRK-ansatte valgt ut gjenstander. Nå når disse gjenstandene har kommet til Teknisk museum, så tar vi vare på gjenstandene for ettertiden. Vi bevarer gjenstander av nasjonal verdi. De blir tilgjengelige for forskning og for formidling. Gjenstandene de legges ut på en nettside som heter digitaltmuseum.no, der folk kan gå inn og søke og bla i bilder og lese om disse gjenstandene. I tillegg så håper vi å få med flere av disse gjenstandene i kommende utstillingsprosjekter på museet på Kjelsås. Og et av de prosjektene som vi nå skal i gang med er en ny stor IKT-utstilling med datahistorie, telehistorie, radio- og fjernsynshistorie. Og der kommer helt sikkert flere av disse gjenstandene til å dukke opp.